Så hva du gjør nå på akkurat nå? Akkurat nå så ser jeg bare rundt det. Og spiser på dette. Ok. Hvem sin? Hva du på Eileen? Ok. Det... Noe med Lance Stewart. På Facebook så er det sånn alltid noen clickbait-styr. Jeg tror det trykker på når det kommer inn i den rumpen. Ja. Jeg håper jeg greier det nå, så kommer det på videoen. Naha. Jo. Ha. Det klipper du vekk. Jeg vet ikke hvordan det er, ærlig. Du legger på sånn her nå. Jeg greier det nettopp på. Hahaha. Åh, det er Destiny, dette der. Hele verden vet nå at jeg ser på rumpen.